Jo, revy er fett fordi man kan danse og møte mange nye folk i Nesbru. Fordi, fy! Det der liksom noen kan gjøre mot meg som ikke er seksuell, er å... Fy faen! Massere klittet. Fy faen! Hvis jeg skulle beskrevet alle skuespillerne med ett ord, this. Hvis jeg skulle finne på et motto for videregående skole, ville jeg sagt, fy faen, ja, mange flere.